Yeah. Go, we need some, go, we need some action. If we're gonna make it like a true survivor, we need some action. If you wanna take your love away from here, we need a living passion to a living burning as a brand new feeling. Action. If we're gonna make vi kjører på! Dagens gjest er Kongsberg-gutta! Det er da Philip, Sveinung og... Nei, Torgrim, Sveinung og Philip. Først skal vi åpne lyka. Ja! Yeah! Lyka! Det er rett og slett sagende rød hjul. Vær så god. Ja, den er god, den. Ja. Yes! Kristoffer Bonsaksen på gitar! Dere har jo laget et lite innslag. Det er liksom litt om hvordan det er å være her i Kongsberg, da. Hva du driver med. Ja. Det er... Kan du bare ta en titt her? Ja, ja. Hva som skjer i Kongsberg, da? Nei, jobber, sladder og drikker kaffe, da. Ja, der fikk dere oppsummert Kongsberg ganske greit, synes jeg. Når dere har tatt en slurk, så skal vi faktisk gå over til siste del av programmet. Hva er det? Ja, lykke jul, ja! Lykke jul! Lykke jul! Lykke jul! Sveinung, du skal få lov til å spenne lykkehjulet. Kom igjen! Der tenker jeg barn, ja! Hva kan det bli? Hva kan det bli? Dere skal rett og slett få litt premier. Ha, deler vi ut premier, og så takker vi for i dag, og snakkes i morgen! Yeah.